Hei og velkommen til en ny video. I dag så skal jeg ta Bobspør-challenge med Markus her! Ja, det er det. Og så må du kikke på kanalen som heter... IM Gamer. Jeg skal nok bytte navn, det er bare fant på noe sånn fort. Ja. Så da kikker du på kanalen hos IM Gamer. Da kommer sånn som vi skal bytte navn. Og i dag skal vi ha... Bobspør-challenge. Og hva er det, Markus? Det er... Kommer du finne den sangen? Der fant jeg den. Det er noe... Jeg skal starte med å ha høy musikk her. Så skal han si... for eksempel søppelkasse. Så sier han søppelkasse. For jeg hører jo ingenting. Så da er det om å gjøre å prøve å gjette hva det ordet er. Så er det om å gjøre å komme til fire først, greit? Ja, altså det blir på en måte... Man hører ikke noe. Så det blir på en måte å... Nesten... Det er viktig at man er veldig nøyaktig på måten man beveger munnen på. For du hører ikke noe. Den er høy. Ok. Okay. Det er først man opp til 4 poeng. Jeg begynner. Ok, jeg er musikker på. Ok, mobildata. Mobildata. Hæ? Mobildata. Ada? Hvordan kan det bli Ada? Ok. Mobildata. Jeg vet ikke. Okay. Det var bare spørsmålet, men det var mobildata. Selvfølgelig! Ada! Det var gjerne mobildata! Ok, jeg må begynne på tur. Ok, er du klar? Vent etter grann. Ja, men du må si tingene av, da. Ja. Tilfellet. Okay. Er du klar? Ja. Er det høyt nok? Det vet jeg. Det er greit. Jeg vet ikke hva jeg skal ta. Jo. Ok, klar? Skole. Skole? Nei! Første forsøk! Det var skole, han tok det på første forsøk. Altså, jeg hørte det. Jeg så det i lydbølgen din. Det var vel høy musikk? Det var høy nok musikk. Ok. Hva er det mulig å ete? Ok. Kanskje... lysestake? Ok. Lysestake? Lysestake? Var det riktig? Det var riktig, ja. Lysestake? Jeg så det så godt. Ja, man hører det. Hva skal jeg si? Veldig åpen i munnen, da. Ikke? Nei. Nei. Men det... Da er det bra vi gjør det, da. Ja, det er det. Du er klar? Ja, jeg er klar. Så bare det. Nå må du si ting, da, for jeg var ikke... Den rocka sang. Hjelkaff! Halloween. Skal jeg ta. Ok, klar? Ja. Halloween. Skoledritt, eller? Nei. Ok. Jeg har ikke anelse. Siste forsøk. Akkevitt? Nei. Hva var det? Halloween. Halloween! Selvfølgelig måtte det være Halloween. Ok, jeg skal bare sjekke en annen sang, for jeg tror den her er høyere. Ja. Mye høyere. Men du har klart en! Og du har klart en. Ja. Så er det en. Da er det en. Det er først man opp til 4. Kan du bare sette deg bittelitt i tiden? Ja. Men vi må... Ja. Ok. Den her er mye høyere, så... Ok, jeg er klar. Ok. Aprilsnar. Aprilsnar. Apekatt? Nei. April snart. April? Nei. Du er inne på noe. Siste. Okay. April snart. April snart? Ja. 2-1. Den så jeg så lett. Ja, du gjorde det før det. Ok, 2-1. Måtte du... Klar? Ja. Den er høyde nå.
Fotballkort. Ok, klar? Ja. Fotballkort. Fotballkort? Ja! 2-2! Den er så lett. Først så tenkte jeg på, jeg så det med en gang, du kan ta fotball. Ja. Og så ventet jeg litt til med at jeg får sjekke om det kommer noe mer. Det er riktig. Og så sa jeg kort. Ok, klart. Ok. Nei, det er for enkelt. Fredag. Okay. Fredag. Helsa. Nei. Fredag. Lørdag. Åh, nei. Ah, ja. Fredag. Fredag. Riktig. Jobba! 3-2. 3-2, var det fredag? Ja. Yes. Det var her. Jeg så det. Kommer inn. Ja da! Du sa også til lørdag, da. Jeg sa lørdag, for jeg sa sånn dag, og så lørdag. Da bare, ja, ikke sant. Ja. Ok, er du klar? Ja. Men det er 3-2? 3-2 til meg, ja. Ok, til deg. Ok. Kopp. Klar? Kopp. Sopp! Nesten. Kopp. Kopp! Ja! Nå er det 3-3. Hører du det? Hører du det? Nei, jeg hører ikke det. Men man klarer ofte å se pen. Ja, det er rett. Da er det 3-3. Da får jeg riktig nå. Så har du vunnet. Ok, klar. Ok. Vent litt, jeg skal bare. Ja. Internett. Hæ? En gang til. Internett. Stillasje? Hva gjelder det? Nei, jeg vet ikke. Internett. Jeg vet ikke. Hva var det? Internett. Faen! Sorry for at jeg banna, det var ikke meningen. Nei, men det går bra. Det er jo... Alle kan banne ordene på det. Ok. Nå kan jeg vinne! Du er klar? Ja. Så bare det. Dørklokke. Klar? Ja, litt avhverd. Jeg hørte at du sa klar. Okay. Dørklokke. What? Ok, jeg kan... Solbriller? Nei, jeg kan være tydeligere. Dørklokke. Skolebrød? Nei. Dørklokke. Jeg kan anse. Dørklokke. Dørklokke, det er ordet jeg bruker veldig kjent, men ja, det er godkjent. Ok, ja. Det er ikke godkjent. Ok. Publikum. Publikum. Bumpy-bum! Hæ, bumpy-bum? Hvordan kan det være? Jeg vet ikke! Publikum. Hæ? Oi, sånn. Publikum. Nei, jeg har ikke peiling! Publikum. Jeg har sjanse til å vinne. Ok, jeg skal bare... Ja, ok. Jeg tar... hoppetau. Klar? Hoppetau. Hoppetau. Apotek? Nei, langt ifra. Ok. Hoppetau. Oppvaskkom? Nei. Hva var det? Hoppetau. Hoppetau. Vi finner bare 9 minutter. Det her er bra timer, da. Ja, ok. Da bare vinner jeg nå. Jeg skal ta riktig. Ok. Trafikk. Ok. Trafikk. Hva kan du det? Trafikk. David! Nei. Trafikk. Lavi? Nei.
Hva var det? Trafikk. Åh, fy faen. Ok, nå er jeg samtidig inn i musikkutferden. Thomas Gamer. Jeg vet ikke hva han. Ok, klar? Ja. Thomas Gamer. Fuck, du er så mangt! Hvordan kan jeg gjøre det? Det var det. Kaffekopp? Nei, du klarer det, vet jeg. Thomas Gamer. Hvis jeg klarer det! Kumbaya. Nei. Okay. Kan du bare gjøre det igjen? Jeg skjønner. Thomas Gamer. Thomas Gamer! Ja! Jeg tenkte på Thomas, og så sa jeg gamer. Ja! Han vant den igjen. Altså, ja. Men altså, jeg ser ut, takk for kampen. Ja, takk for kampen. Altså, det sjekker du kanalen EM Gamer. Det er Markus sin kanal. Ja. Hvor mange abonnenter har du nå? Jeg tror jeg bare har 20. Den er ikke ute enda. Okay. Men vi har også lagd en Whisper Challenge på min kanal. Med oss to, så bare sjekk ut den. Den er kul. Ok, men da er outroen. Gjerne abonner, kommenter og like min. Så ses vi i neste video. Ha det bra!